Solveig, da kan du få lov til å sitte her og se på den flotte utsikten som vi har her på scene 7. Den er flott, altså. Lurer du på hvem det er som sitter og ser på oss? Det er ingen som sitter og ser på oss. Det er jo bare... Jo, det er det faktisk. Det er faktisk noen som sitter og ser på oss, Solveig. Hva de ser på? Kanskje de ser på noe bak... Nei, jeg tror de faktisk ser på oss. Og da... Hvorfor de ser på oss? Det kan ikke jeg vite. Og du syns at jeg burde vite det, jeg som holder til her på scene 7. Nei, jeg gjør ikke det, altså, men god dagen, folkens. Dette er Syver her, og jeg bor altså her på scene 7. Og sammen med Solveig og Turtle og litt andre. Du, Syver, kan du være så snill å komme og hjelpe meg å vaske opp? Det er en svær oppvask. Hysj! Er det nå? Se der! Og de sitter og ser på... De sitter og ser på oss. Ja, nettopp. De sitter og ser på oss. Hvorfor gjør de det, da? Ja, det vet jo ikke jeg. Det var Solveig først som oppdaget de. Aner ikke hva de ser på, jeg. Altså, det her, det er Turtle. Det er min gode venn. Han er litt treg, da, for at han er en skilpadde og kommer alltid litt etter meg, da. Ja, det der er ikke fint sagt. Nei, det er jo ikke det, men det er jo sant. De glor på oss fremdeles, Syver. Ja, jeg har lagt merke til det. Ja, men du, Syver, kan ikke du komme ned og hjelpe meg å vaske opp noe? Kan jeg ikke det? Ja, det er et spørsmål. Ja, selvfølgelig. Ja, vaske opp. Jo, jeg kan, jo da, jeg kan være med å vaske opp, jeg. Kom igjen da, Turtle. Ja. Du, Turtle, de sitter fremdeles og glor, Turtle. Ja, nå har jeg tappet i vann og såpe. Kan du komme ned? Ok, da. Nei, men Turtle, de er her ennå. Jeg lurer på om de spionerer på seg, altså. Ja, kan du holde opp med dem nå og komme ned og hjelpe meg å vaske opp? Ja, men du skjønner. Jeg lurer på hva det er for noe med dem. Ja, de går sikkert snart og legger seg. Og legger seg? Vi har jo ikke plass til alle dem her, vi, Turtle. Nei, hold opp nå og vask!